Yo, hallo folkens, hjertelig velkommen til en liten avbrekk fra gaminga. Jeg tenker jeg skal ta og kjøre på med 20 spørsmål som jeg skal ta og svare på videoen her. Så derfor har jeg skrevet ned 20 spørsmål som jeg skal ta og gå gjennom mens jeg gjør litt, litt husarbeid, ting som jeg tar og gjør da. Enkelt og greit. Så vi kjører på med alle for å dra til badet, og første spørsmål, det er da, hva er din største frykt? Og det er faktisk et veldig, veldig godt spørsmål, men min største frykt, det må vel være høyda og slanga. Men hva størst av dem igjen, det er jeg vel sikker på er slanga. Så da, spørsmål nummer to. Hva er det som motiverer deg til å jobbe hardt? Og når du kommer liksom til det her med tanke på jobbing og sånn, så er det egentlig min lyst til å lære enda mer ting som jeg er nysgjerrig i. Det er det som motiverer meg til å jobbe hardt. Det er ikke noen sånn spesifikk person som akkurat motiverer meg. Selvfølgelig det kan det være, men akkurat der jeg jobber nå, så er det ingen som motiverer meg til å jobbe hardere eller jobbe bedre eller noe sånt. Det er egentlig bare min lyst og min lidenskap, for jeg elsker å lage mat siden jeg er utdannet kokk. Jeg har kjempelyst til å lære mer. Elsker å lage mat, elsker det jeg gjør, basically. Samme også på YouTube nå, jeg jobber alene, så det må ingen å se opp mot. Men bare den lysten, som, den drivkraften i meg til å enda mer, det er det som motiverer meg til å jobbe hardt. Nå spørsmål nummer tre er det, har du et kallenavn? Og ja, det har jeg, har faktisk flere også. Og det er, jeg har hørt Fred, noen som kaller meg, på der jeg var kokkelærling på Teaterkaféen i Oslo, så ble jeg kalt for Fredde. Fredde fant ut etter det, og da kaller han det som han kaller for Fredrik i Danmark, så det er jo egentlig ganske lattis. Først nummer tre, det er, hvis penger ikke er et problem, hva har du gjort med dagene? Jeg har 100% kommet til å reist verden over, snakket forskjellig mat, snakket med forskjellige folk, og bare reist hele tiden. Jeg har lyst til å reise, snakke med folk, spise mye forskjellig mat, nysgjerrig. Det har basically vært en drøm. Så spørsmål nummer fem er da, hva er dine hobbyer? Og det er selvfølgelig matlaging. Det er jo også kokk, så jeg elsker å ta og gjøre det, så det er fantastisk. Jeg elsker å game, jeg elsker å på YouTube, as I'm doing now. Og jeg elsker å trene, og ønsker også å ta med treninger og så implementere det enda mer på kanalen. For det er noe som jeg er veldig opptatt av, noe som jeg gjør mer eller mindre egentlig hver eneste dag. Spørsmål nummer seks, hva er ditt favorittdyr? Og det er uten tvil hund. Jeg har hatt hund hele livet, og jeg planer om å få meg en hund, jeg også. Jeg har dama, jeg planer om å få oss en hund, men det blir ikke ennå. Det blir virkelig ikke ennå. Det er så jævlig mye jobb, altså. Jeg sliter jo bedre meg med å holde en kaktus levende. Hvordan i alle dager skal jeg holde på å ta ansvaret for en hund, jeg. I don't really know, man. Så spørsmål nummer 7 er, hvor mange puter sover du med? Og det kan vi ta oss og finne ut. Hæ? Nå skal jeg gi meg 2 sekunder her nå. Så skal jeg ta oss og fullføre alt det her. Det er faktisk dama sitt, så det er ikke mitt. Sånn, her er Nike-sokka mine. Jeg skal ta og bruke dem på trening etterpå, så dem skal jeg bare ta og faktisk la og ligge her. Og så har vi selvfølgelig boks her nå. Men, yes, la oss ta med alle sammen. Skal vi se om vi får plass alle sammen da. Det er sånn med han med boka mi. Jeg valgte å skrive det på bok i stedet for å faktisk skrive på telefon, for jeg føler at du gjør alt på telefon hele tiden. Alt skjer på telefon, derfor skriver jeg heller for hånd. Må ikke glemme at det var et håndskrift, eller vet du. Sånn, ja. Åpne. Det er at jeg sover meg her, med selvfølgelig foten her. Sånn! Det jeg skal ta oss og gjøre nå, er at dere ikke koser dere med lyset her. Nå blir det sikkert helt forferdelig lyssetning, men det går fint. Oi, det er nattglasset mitt, hvor jeg bruker som regel å ha vann i. Det samme faktisk skal jeg ta oss og gjøre med både tight-shortsen og andre shortsen også. Skal resten av det her i både sort og boksilkofa. Men, hvor mange puter jeg sover med, det er da siden her da, som er selvfølgelig min, det er da som er 2, 3, 4 puter, sikkert. Cirka 2. 2 til 3. Så det var spørsmålet der. Ok, la oss også gå ut. Jeg digger jo egentlig rommet her da, for ettersom jeg har på hele lyset nå, soverommet, digger jeg jo. Men yes, skal jeg beskjed da, spørsmål nummer 8. Er du en ryddig eller rotet person? Og vet du hva, det er faktisk også et veldig godt spørsmål, fordi jeg er egentlig en veldig, veldig ryddig person. Altså, jeg elsker å holde orden på ting, jeg elsker å være ryddig. Men sånn enkelte ting er jeg litt sånn sløp og rotet på, for eksempel sånn når jeg kommer hjem. Så jeg mister på å legge ting der. På denne stolen her, det klarer jeg for klesstolen, for der bruker jeg som regel å ha
Vesten min, ytterjakka og ganske genseren min. Men jeg har en fast plass for mer eller mindre absolutt alt jeg har det. Altså er det noe jeg lurer på, noe jeg trenger, så vet jeg på en måte hvor jeg har alt sammen. For jeg har en fast plass på det. Så spørsmål nummer 9 er favorittfag på skolen. Og det er uten tvil jeg holdt på å si matte. Nei, det var overhovedet ikke det jeg skulle si. Matte er det overhovedet ikke. Fy flate. Nei, daven, hvordan jeg virkelig bestod matte, det seriøst, det en gåte, ass, det seriøst en gåte, jeg forstod ikke hvordan jeg forstod matte, hvordan jeg bestod matte. Nei, jeg aner ikke. Men mitt favorittfag på skolen, gym, uten tvil, og samfunnsfag, gym og samfunnsfag, det mine favorittfag som på skolen. Absolutt. Så neste spørsmål er, hvor mange språk kan du, og jeg kan norsk. Nei, jeg kan faktisk ikke norsk, jeg faktisk elendig norsk. Jeg kan engelsk. Skriftlig og muntlig, selvfølgelig, ettersom jeg bor i Norge og går på skolen, så kan jeg som regel det. Og så kan jeg litt annet spansk, jeg ikke sånn superflink i det. Jeg bruker en app som heter Duolingo. Og hvis du går på videregående, eller hvis du går på ungdomsskolen og ikke har hørt om Duolingo før, så ta oss og skaff det med en gang. Jeg har lært mer på Duolingo her nå, ettersom jeg har holdt på aktivt med det i nesten 2 måneder nå. Jeg har lært mer på de 2 månedene enn jeg er på 2 år. Altså virkelig, no cap, no joke. Jeg mener det. Neste spørsmål er, hva var din første jobb? Og min aller første jobb var som 12-åring i oppvasken på en kafé i Trondheim. Så det kanskje ikke så rart at jeg holdt meg til restaurantbransjen ettersom nå jeg 22. Da startet jeg 12 år, ja, da, ja, 10 år da. Da har vi vært i denne bransjen her i 10 år. Woo, skulle alle starte. Så videre over til hvor ofte trener du, og jeg prøver så godt jeg kan å prøve hver eneste, eller trene hver eneste dag. Selvfølgelig så vil ikke jeg engang trene hver eneste dag, men jeg prøver så godt jeg kan. Rett og slett for at jeg er veldig sånn, jeg føler det at nå har jeg trent såpass lenge at jeg kan ta en treningsøkt hver eneste dag. Det kan jeg ta og sør, uten at den blir neste dag, blir sånn, altså selvfølgelig, jeg trener jo ikke brystkassa mi 2 ganger om dagen, eller sånn. Altså 2 dager på rad, det gjør ikke jeg. Jeg deler det selvfølgelig opp. Jeg har jo treningsprogram eller pakka. Akkurat nå så trener jeg noe som heter GVT, som er German Volume Training, som er da supersets med høye repetisjoner og mange sets. Så det, jeg synes det er veldig artig. Jeg stortrives i alle fall med de treningsprogrammene som jeg i alle fall har da, og de øvelsene som er. Men skal vi ta hva som skjer, nå i 2022 så har jeg da vært på gymmet hele, jeg skal se hvor skjer jeg egentlig det. 270 dager i løpet av 2021 har jeg vært på trening. Så det er en god del, det er 270 dager, det er en god del, ja, det er en god del gang av det altså. Så vi hopper rett over på spørsmål nummer 13, og det er rett og slett, har du en morgenrutine på jobb? Og det synes jeg er veldig interessant spørsmål, fordi at jeg er veldig inspirert av dem som bor i Japan, dem som jobber på Japan, eller dem som jobber på Japan, altså, dere forstår jo at jeg kan jo ikke norsk. Altså, jeg kan ikke norsk, det går ikke, altså, jobbe på Japan, dere skjønner noe, eller? Jeg kan jo ikke norsk, jeg vet ikke. Jobbkulturen der, mens de er så inspirerende. De vasker... Jeg kan ikke sitte her. Altså, de vasker arbeidsplassen sin før jobb, de har noe som heter Soho, som vil si at de oppvarmer hver eneste morgen i 10 minutter, hvor de gjør øvelser som forebygger skade. De har pauser som er forebyggende, de er på treningssenter, liksom er pausene sine. Altså, den jobbkulturen som er i Japan synes jeg er veldig, veldig inspirerende, og jeg digger den der. Så for eksempel min del da, for min del som jeg jobber på kjøkken, jeg prøver å når jeg kommer på jobb, se over alt at jeg har nok av eksempel oppgutte grønnsaker, eller frukt, eller på hva det enn er. Vaske over alle sammen, desinfisere alle sammen, og gjør alle sammen klart. Ha en veldig, veldig bra jobbkultur i alle fall, eller... ha en stor respekt overfor plassen jeg jobber, og det synes jeg er veldig, veldig viktig for min del. Jeg er veldig, veldig glad på plassen jeg jobber nå, i alle fall. Så spørsmålet nummer 14 er, hva er det som irriterer deg mest? Og uten tvil, det som irriterer meg mest, det er egentlig ikke så veldig mye som irriterer meg, men folk som viser veldig lite respekt er noe som irriterer meg. Spørsmålet nummer 15 er, hvordan var livet ditt for 1 år siden? Og det... Ja, nå bodde jeg jo for så vidt her for 1 år siden, men vi skulle ta det 2 år tilbake da, som var litt mer spennende, som var noe helt annet, så var jeg helt omvendt av det jeg nå. Ja, da var jeg et A-menneske deluxe. Da stod jeg klokka 6 om morgenen, laget frokost, var på trening til klokka 7. Var der til 8-9-tida, dro hjem, tok en powernap på 20 minutter, bare for å få enda mer energi, jobbe som bare det. Dro kanskje på jobb hvis jeg hadde en senvakt, jobbet hardt, tok... lite tid på hvor jeg slapp av. Jeg jobbet basically døgnet rundt.
dessverre så fikk jeg jo selvfølgelig noen helseskader og sånn ditten datten som følger med, så ja, jobbet litt for hardt, tenker jeg. Jobbet litt for hardt, litt for tidlig. Men sånn er det. Så spørsmålet nummer 16 er hvor går ferien, og jeg har vært så lokal i hele mitt liv at vi har alltid dratt til Spania, så jeg må vel si Spania. Men jeg er supergira på å utforske nye land. Altså fy flate, jeg har seriøst ikke ord, for jeg har sinnssykt lyst, altså jeg har vært i Frankrike også, men jeg har lyst å dra liksom, hvis jeg skal for eksempel til Hellas, så synes jeg ikke jeg drar på liksom de mest kjente byene eller sånn, for det er jo det måte sånn, de mest kjente plassene, det er det jeg kaller for turistfella. Altså hvis jeg skal for eksempel til Hellas, så må jeg jo selvfølgelig altså dra opp i fjellene, på hvor virkelig det, jeg skulle si babushkas, men det er jo russisk, men hvor liksom bestemmene er som lager hjemmelaget mat, og som lager ordentlig god, høykvalitets gresk mat, altså, det er det jeg ønsker. Altså, men ferien min går nok mest sannsynlig til Spanien, ettersom at jeg er veldig glad der, jeg føler meg komfortabel der, og når familien min er på ferie der, så bor vi veldig, veldig bra. Så det er uten tvil en veldig plass som er bra plass som jeg trives godt. Spørsmål nummer 17 er hva er det som inspirerer deg til å bli bedre? Og det er litt det samme av med tanke på jobb. Det er egentlig ingenting som inspirerer meg til å bli bedre, som med tanke på personer, men med tanke på drivkraften i meg og det jeg har lyst til. Jeg har lyst til å bli bedre. Jeg har lyst til å bli enda mer faglig sterk. Jeg har lyst til å bli sterkere. Jeg har lyst til å bli bedre. Jeg har lyst til å huske bedre. Jeg har lyst til å lese enda mer. Jeg har lyst til å gjøre masse. Og det er det som inspirerer meg. Det er liksom det som er drivkraften min til å bli bedre. For at jeg har faktisk lyst til det. Min lyst, drivkraften, sier at jeg har lyst til det. Og derfor ønsker jeg det. Så det er egentlig min drivkraft og min viljestyrke som sier at jeg ønsker det bedre. Så derfor ønsker jeg å bli det. Så da, folkens, da begynner vi å nærme oss slutten her nå. Men hva tror du folk synes er rart med deg? Altså, er det en ting, jeg skal ikke legge skjul på det, er det en ting som jeg har hørt gjennom hele oppveksten, så er det ofte at jeg har vært rar. For dem er i hvert fall dem som har sagt det, dem og andre som har i hvert fall hatt balla nok til å si at Fredrik, du er rar, så har det på en måte vært at Fredrik, du er rar. Ja, den er fjell, den er greit. Den, altså, jeg ser jo ikke negativt på deg i det hele tatt. Det gjør jeg overhovedet ikke. Rett og slett fordi at jeg liker at folk er ærlig. Det er jeg veldig, veldig glad i. Og det er fullt mulig. Jeg har også vært sånn, når jeg var ung, så tok meg veldig nær av det. Jeg synes det var kult. Jeg ønsker bare på en måte være som alle andre. Men når jeg blir eldre, så synes jeg faktisk det var mye mer kulere å bli kalt for rar. For at jeg liker å være annerledes. Jeg liker ikke å følge mengden. Jeg ønsker å gjøre andre ting. Jeg ønsker ikke å havne i det samfunnet ønsker å gjøre deg til, rett og slett. Jeg ønsker å være annerledes, gjøre det jeg ønsker å gjøre, være meg selv. Og basically være rar. Det er det jeg ønsker å gjøre. Spørsmålet nummer 19 er hva ønsker du å bli bedre på? Og det er uten tvil å være enda mer direkte. Altså ikke sånn frekk direkte, men å si det, på en måte, det er mye mer det jeg mener. Det ønsker jeg en ting som blir mye mer flinkere på. For enkelte ganger så er det sånn, typ sånn, jeg trenger jo ikke si det, altså det kan godt være diskusjon av det, at det ønsker ikke jeg, ønsker ikke jo, jeg er litt mer genert måte i det veien der, men jeg merker på at det er mye mer frem på, og mye mer sånn som jeg ønsker å være på kjøkkenet, så for eksempel, hvis det er noe som jeg ser kjent til å gå gærlig, eller noe som ikke blir riktig, så er det med en gang å si, du, det her blir feil, det her blir ikke bra, selvfølgelig ser jeg på andre måter, men jeg ønsker å være enda mer direkte, jeg ønsker å være mye mer med tanke på, med business eller pakka, ønsker å være enda mer direkte, si bare sånn, nei, vet du, det her er ikke med på, det her gritter jeg. Jeg har begynt å bli flinkere på det, selvfølgelig, det er en prosess, det er litt ubehagelig, jeg går litt ut av komfortzonen min enkelte ganger, men jeg føler det i alle fall, hvis jeg ser tilbake på et halvt år, så har jeg blitt mye mer flinkere på det, og det er fortsatt en prosess, men en dag så føler jeg det at da skal jeg være god nok til å bare si fra med en eneste gang uten at på en måte jeg synes det er ekkelt, uten at det skal bli en diskusjon nå. Selvfølgelig ikke på en frekk måte, men bare at jeg faktisk skal si det jeg mener uten at det skal bli en diskusjon nå. Og det selvfølgelig, det skal jo ikke være noe frekt ment i det hele tatt. Spørsmål nummer 20, og det er det aller siste spørsmålet, og det har jeg svart til slutt, og det er selvfølgelig noe ingen vet om deg. Og det er et spørsmål som jeg sparer til slutt, fordi jeg synes er et veldig bra spørsmål, fordi jeg føler det
Folk stiller alltid et spørsmålstegn til meg. Jeg føler at andre mennesker har så mye mer potensial og så mye flinkere til å bli venner med andre enn det jeg er. Jeg kan være helt ærlig og si at jeg litt kjenner starten det. Altså, jeg ikke en veldig sånn super utadvendt person. Jeg kan kødde litt rande også, men hvis jeg får bare en sånn skikkelig sånn, hvis jeg sier hei og prøver å kjempe med noen, enten om det er gutt eller jente, og jeg får litt sånn, krass svar tilbake, eller sånn, ja, noen ikke bryr seg, irriterer jeg meg, og så bare trekker jeg meg unna, da skjer ikke noe vits i det. Men jeg er en veldig, veldig genuin person, jeg ønsker å bli enda mer flinkere til å gi folk ros, det har jeg også sagt til kollegaene mine på jobben der jeg jobber, og at jeg ønsker å bli bedre, jeg prøver mitt beste på å gi folk ros, på å gi folk komplimenter, for jeg ønsker også å bli med på, men folk tar det ikke seriøst, vet du, for at jeg kødder jo veldig ofte, altså jeg er en person som jeg kødder veldig mye, men jeg er også veldig seriøs, jeg kan være seriøs med ting, men jeg også har et sånn hev og sånn snev og sånn, jeg kødder bare, eller sånn, jeg kødder ikke med det, men jeg er bare sånn, jeg kan kødde med ting på en måte, selv om jeg gjør ting seriøst, og så vet jeg, jeg kan skille mellom kødd og alvor på ting, det er noe jeg er veldig flink på, og det er en ting som jeg kan være alvorlig og streng på, og en ting som jeg bare kan kødde på. Så jeg vet liksom utenfor situasjonen på hva jeg kan ta og gjøre. 90% av gangen i hvert fall. Men jeg vet ikke helt på hva det er faktisk heller. Nå skal jeg ta et veldig godt eksempel, og det er faktisk det norske YouTube-miljøet. Jeg føler egentlig alle andre norske YouTuberer tar på en måte et litt steg tilbake når det kommer til meg. Jeg føler meg ikke inkludert i det hele tatt når det kommer til det norske YouTube-miljøet. Altså, jeg misliker jo ingen, jeg hater ingen, men er en sånn person som jeg ikke ønsker å ha noe med å gjøre, så tar jeg bare distanse fra det, enkelt og rett. Men jeg går jo ikke rundt og hater en person og snakker dritt om folk. Altså, det gjør jeg ikke. Hvorfor i alle dager skal jeg gjøre det? Hvorfor skal jeg bruke tid og energi på å snakke dritt om folk når jeg ikke får en dritt tilbake eller noe ut av det? Jeg føler meg ikke noe bedre av å snakke dritt om folk. Enkelte folk kan ikke gjøre det, men jeg gjør det overhovedet ikke. Jeg vil bare at folk skal liksom vite mot at jeg er en... At jeg vil andre godt, selv om jeg for eksempel ikke kjenner folk så veldig godt, eller jeg vet ikke hvordan jeg skal faktisk ta så ordlegge meg på akkurat det der. Men jeg føler meg egentlig bare litt sånn usynlig og... Nei, jeg vet ikke. Det er litt vanskelig. Ingen vet om meg at jeg har veldig, veldig lyst til å bli kjent med andre folk, og ønsker heller at folk skal... lære seg å kjenne meg i stedet for å ta distanse som jeg føler. Det som jeg sier nå, det kan være fullt feil, og det her snakker jeg åpent om mine følelser om hva jeg selv tror, og hvordan jeg føler det. Altså, det trenger jo overhovedet ikke å være riktig deltatt i andre sinnes perspektiver, selvfølgelig. Men det er bare sånn jeg føler det. Og det er noe ingen vet om meg. Jeg har veldig lyst til å få enda flere venner enn jeg har nå. Jeg har lyst til å bli kjent med folk. Jeg har lyst til å være enda mer sosial enn det jeg har nå. Jeg har lyst til utrolig masse. Og jeg vil ikke at folk tror at jeg er en slem person, for det er jeg ikke. Jeg vet ikke hvor jeg har det, og hvorfor jeg sier at folk tror at jeg er en slem person, men jeg vil bare andres folk det beste, egentlig. Og hvis det ikke er sånn at de gjør det motsatt, eller tilbake til meg, så tar jeg bare distanse, enkelt greit. Da tok vi litt avbrekk fra dere gaming her nå. 20 spørsmål, enkelt greit. Jeg vil si tusen takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så del den, så tommel opp. Legg gjerne en kommentar under i kommentarfeltet på hva du syns. Abonner på kanalen hvis alle hadde ikke gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.